Oui. Oh non, ne touche pas cette rame. Ja, jeg skal bli litt tøffere. Ikke finne meg alt mulig. Bli flinkere til å si nei. Hei, kompis. Er du klar for å gjøre et godt kjøp? Ja. Leksikon. Du må kjøpe leksikon nå. Alle. Hadde du giddet å hjelpe meg litt? Ser ikke du at jeg sitter og leser fransk? Unnskyld. Må jeg slå opp for deg også? Klarer du ikke det engang? Skal jeg slå opp på vegne av deg? Da sier jeg det når det er slutt mellom oss, og det er du som gjør det slutt med meg. Greit? Ja.